Ja, det er klart, du må jo respektere mor din for faen. Hvis du ikke respekterer henne, så respekterer du jo ingen heller. Verdensrekord, ikke det da? Jo, det er det. Flyndra. Nei, det heter skrubba. Ja, skrubba. Ja. Jeg var borte med ikke skrubber, jeg også. Ja, du... Men dette her, er det verdensrekord enda, denne skrubba din? Ja, den verdensrekord. Det stod i et blad til det var ingen som tenkte å prøve på det en gang. Det var jo mye større enn forrige såkalte. Ja, og det er første laksen som jeg fikk jobb på det der. Og det er på hans bu. Du, hvor mange fisker var det du fikk der oppe? Jeg bryr meg ikke om det noe. Jeg har ikke tålmodig. Det er sånn du skal fiske. Ja.